Hei! Hyggelig å se deg! Jeg akkurat ferdig med å spille inn en trening etter fødseløkt som skal brukes I kurset mitt. Nå nærmer det seg slutten, og det veldig spennende å endelig kunne lansere. Lang historie kort. Jeg hadde et medlemskap som het trening etter fødsel, live-trening. Nå har jeg gjort det om til et ferdig kurs der man etter 6 uker, når jeg har gjennomført det, får et diplom som sier at du good to go når det kommer til vanlig trening. Jeg sittet der borte også og skrevet en del til det kurset I dag, og jeg har veldig sånn inn I den bobla og blitt minnet på hvorfor jeg gjør det jeg gjør. Ja. Men nå skal jeg først ta meg en liten kattevask, og så skal jeg videre til Paul. Og Paul en massør, idrettsmassør, som holder til her I Drammen, som jeg har vært hos en gang før. Da dro jeg dit fordi jeg hadde så sykt vondt I nakken. Jeg filmet faktisk også, jeg vlogget, men den vloggen ble ødelagt. Jeg en person som jeg kjenner at jeg har litt spenninger her og der, men det plager meg ikke så veldig mye, jeg bryr meg ikke så veldig mye. Og helt ærlig, det ikke sånn at jeg føler at jeg på død og liv trenger idrettsmassasje, men det bare... Det en luksus. Så andre går og steller negler og får vipper og vet jeg søren hva? Jeg tar idrettsmassasje. Og dere skal få være med. Men først, dusj. Hyggelig å se deg igjen. Jeg ville jo vanligvis ikke tatt heisen. Og det så teit, for jeg var sånn, jeg skulle på en tid nå, siste gang så kom jeg sånn ettersatt. Jeg var sånn, det skal jeg ikke gjøre neste gang. But where are we now? After sweating. Så skal jeg bare prøve å svette litt ned før jeg legger meg I noe sand. Jeg føler meg som en bil som skal på service. Det litt sånn som dette her for meg nå. Jeg skal liksom sjekke at det ikke noen svære knuter og noen potensielle problemer på sikt. Og ja, skal inn på litt av service, rett og slett. Det det jeg tenker da, så får vi se hva han tenker. Alla! Velkommen tilbake! Takk, takk! Har vi nåla litt, det du pleier å si? Ja. Ja. Ser veldig bra ut. Har noe fremoverroterte skuldre, som mest sannsynlig pectoralis minor som gjør. Så den har vi begynt å jobbe på I dag. Så da håper vi skuldrene slipper litt tak, så vi kan få dem litt lenger bakover. Yes. Ja. That is the goal. That's the goal. Mm. Motherfucker. Neida. Jeg elsker Paul, og det litt av det for grunnen til at jeg har lyst til å gå til han nå. Han ligger midt I byen, Optimus-klinikken. Hos Paul, idrettsmassør, eller massør, pluss, masse greier. Og som sagt, jeg går dit for å få service. Startet med at jeg for noen uker siden hadde sjukt vondt I venstre liksom skulderblad. Og da gikk jeg dit, litt sånn slukkebrann-type behandling. Og så bestilte jeg I dag en ny time, altså som vi gjorde I dag da, hvor vi tok en liten sånn... analyse av kroppen I sin helhet. Og jeg har jo mistenkt at det vet dere som medlemmer I trent, at jeg har en litt fremoverrotert holdning. Jeg føler at jeg har kommet av mye tunge push-ups, mye dips og mye chins med vekt. Mye tung trening, rett og slett. Og det hadde jeg rett I. Så han skal hjelpe meg, og jeg skal ha mer fokus på å komme meg over I en optimal posisjon. Det som vi snakket om, det jo flisespikkeri, liksom. Men jeg har ikke lyst til å trene på en måte som tvinge kroppen min inn I et lite hensiktsmessig mønster, og når vi I tillegg vet at veldig mye av dagliglivet, også for meg, skjer foran kroppen, så det fort gjort å bli litt fremoverrotert, da. Og det har jeg lyst til å se om jeg liksom kan være I mindre grad. Dette her for spesielt interesserte sånne som meg, som jobber med kropp. Men igjen, til dere trentmedlemmer, det fokuset vi hadde på holdning forrige måned og forrige der igjen, det var berettiget. Mer av det I fremtiden, tenker jeg. Yes, da skal jeg komme meg hjemover, jobbe litt mer, før jeg skal hente inn til kindergarten.
Åh, deilig. Han setter jo sånne nåler, vet du. Og nå kjenner jeg at jeg sykt øm i både fremside brystmuskel, men også skulderbladet. Men på en god måte. Det er litt som man har trent når man har trent seg dritsøl. Det er ikke noe digg der og da. Litt ubehagelig etterpå, men det er bare følelsen av at du har gjort noe godt for deg selv. Som jeg så, noen setter på negler og vipper og styrer ørner. Jeg går til vondgod massasje. Ok. Det er en god del timer senere. Jeg skulle egentlig logge dagen min, vise at jeg hentet i barnehagen, lagde middag, rydda. Fordi jeg liker å se sånt i vlogger, jeg vet ikke helt hvorfor. Det var planen, men så ble jeg så most etter at jeg hadde tatt det behandlingen. Så jeg bare, jeg satt jo og jobbet sånn, men jeg glemte helt å vlogge. Nå skal jeg ha en live-økt, bli med på den. Få litt av smakebitt, så skal jeg kjøre til Kragerø. Jeg skal nemlig på veninnetur, skal ha sånn helg midt i uka med to veninner. Så vi kjører ganske sent, da jeg henter jo ikke de før sånn en kvart på åtte. But still, lever livet. Ja, yeah. But first, live-økt. Jeg spiste alt for mye til middag, så dette blir en live-økt med masse middag i magen. Deilig! Hvorfor gjør man det? Aldri spis middag før trening, men samtidig må man ha middag før trening. Ja, dere kjenner til den evige der. Skal ikke, når skal man spise hva? Ja, you know. Sikringsboksen, business as usual. Skjønner dere hva jeg mener med at man liksom ikke må være redd for treningsøktene sine? Altså, jeg snakket litt om det med medlemmer i dag, så han, før jeg går i gang med en treningsøkt, så kan jeg gå og stresse, ikke stresse, men tenke på det timen siden, så være sånn, den knebøyen kommer til å kjennes tung ut, jeg har ikke så mange push-ups innen meg i dag, nei, kanskje jeg burde ta hvile. Altså, det er så mye tenking. Jeg har blitt litt bedre på dette da jeg fikk barn, men det er sånn, jeg prøver å bli bedre på bare ikke tenke, bare sette i gang med det som står på planen, eller som skal spille seg på skjermen, og bare gjøre. Jeg tenkte på det på begynnelsen i dag, jeg har vært tung i kroppen, full på middagsmat, men så er det noe med at når du kommer i gang, så går det jo, det går jo alltid. Det verste som skjer er at du må justere litt, ta litt færre reps, bruke litt mindre vekter, men det er sånn, jeg tror vi får mer gjort og får bedre resultater hvis vi bare velger å møte opp, i stedet for liksom drive og droppe økter fordi de ikke blir perfekte. Gjør noe hver gang. Og så gir det veldig gode resultater. Det har i hvert fall påvirket min trening veldig positivt de siste årene. Før man fikk barn, så hadde man jo all verden av mulig tid til å liksom gå og tenke, ja, skal jeg gjøre det nå, skal jeg gjøre det nå, skal jeg gjøre det nå, nei, jeg venter, bla, bla, bla. Men så nå er det sånn, ok, jeg har 45 minutter, jeg banker på, det får bli det det blir. Så, ja, tenker jeg at det er bra. Nå skal jeg hoppe i dusjen. Så jeg skal hoppe i dusjen igjen tidligere i dag, for det gjorde jeg ikke. Nå skal jeg gjøre det. Sorry, Paul, jeg hadde ikke dusjet når jeg kom til deg. Nå skal jeg hoppe i dusjen, og så skal jeg bile til Kragerø. Herregud, det kommer til å bli sent, da. Jeg må bare raske på, jeg, nå. Jeg har ikke spurt de om det er greit at jeg vlogger. Det er sånn barnehåndsvenner, kanskje de synes det er litt rart. Det blir spennende. Skal vi spørre de om. Så får vi se om dere får være med eller ikke, da. Jeg tror det. Det er jo min hytte. Ja, vi får se. Car is packed. Tenkte å prøve å ha med de putene til Kragerø og se hvordan de er på hytta. Kjenner at dette er helt riktig avgjørelse. Altså, det er meldt 27 grader i morgen. Klart man skal reise. Du vet, noen ganger sånn på kvelden, nå frister det mest på å legge seg på sofaen og chille. Men, nei. This is the right thing to do. Nå tror jeg jentene koser seg her nede. Halla! Hvordan går det? Nå koser de seg. Ja, du har savnet. Trente dere? Ja.
Jeg kobler ned nå. Åh, så deilig! OOTD, altså dette settet her fra Rønish. Jeg har jo lagt ut for 100 år siden, men jeg bor i det. Har det beige, og i grønt er det vel. Nå vidt. Åh, fy fader. Synes dere det er gøy at jeg kom med kamera nå? Jeg elsker det. Dette er Anette, og dette er Kine. Dette er the OGs, vennene mine fra back in the days. Du er kule, jeg er fortsatt venner da. Ja, det er så vidt. Ja. Satt du det kamera på meg nå? Jeg bare lurer på om dere synes det er pain at jeg kommer her. Hva tenker dere? Tenker dere sånn, å fy faen, gidder da? Jeg tenker sånn, nå må jeg gå og sminke meg. Nei, ja du gjør det. Ja, men du har jo briller og alt da. Jeg sminker og vipper. Men er det, fordi man blir så, man glemmer det når man vlogger, altså... Men det er jo litt irriterende for vanlige folk, eller er det sånn samme? Litt irriterende. Litt irriterende. Ok, that's the cue! Vi gjør sånn vi da. Men jeg har altså venner, det er poenget mitt. Men nå kjenner jo jeg at jeg burde trene, men jeg har jo samtidig lyst til å bare droppe det og ta meg en øl. Og det er det at når man ikke gjør det tidlig på dagen, når man er på ferie, så går det til helvete. Så tar jeg meg en øl. Trene kan jeg gjøre i morgen, det skal jeg jo ha. Så da går vi inn i treningsrommet / ølrommet. Ikke le av meg! Ja, her ser det ikke sånn, her ser det ikke sånn superfint ut da, men der ligger de. Juster bare hantlene. Skal vi se inn her. Hva er det Simon har ordnet for å få noe til oss da? Herresider, det liker jeg. Cheers! Det er ikke noen trening i dag, gutt. Note to self, ferietreninga. Må skje tidlig. Vi var på tur da. Herregud, ha vild dag igjen. Thank you. Alright, god mandag. Det gikk jo som det måtte gå. Etter at jeg skjenka meg deg med glass med vin med jentene, så glemte jo jeg alt om vloggen, ikke bare den dagen, men også i tida etterpå. Så nå er det en eller to eller en hel, ja. Litt tid etterpå, og det er mandag. En mandag der hvor ferien nærmer seg med stormskritt, så der er det mye greier. Og altså, lynet og alle ting har tatt nettet vårt, så det er bare her nede i kjelleren at det er så bra som det kan være. So, this is my current situation. Prøv å sitte så nært som mulig til den boksen der for å laste opp alt jeg trenger. Det nærmer seg jo en ny treningsmåned i Trendportalen, og da laster jeg alltid opp nye økter som man har litt å velge i tillegg til live-øktene. Liksom kortere, lengre, litt ulikt fokus og sånt noe. Og da krever jeg en del wifi, og yes, that's why we are here. Outfittet er så som så. Dette her er det vi har valgt å ha på oss i dag. T-skjorten til kjæresten min. Er ikke det rart? Jeg har en trillion egne t-skjorter. Men ofte de gangene jeg liksom skal bare ta på meg noe raskt og greit, og gjøre noe som er digg å gå i, så blir det hans sitt. Why? Og så sånne shorts som det her, det lever jeg om sommeren. Det er så deilig. I går så var jeg og kjæresten min i bursdag, barnebursdag til en kid i familien. Og da var det tapas. Og den familien til det lille barnet ville ikke ha med all maten hjem igjen. Det var masse rester. Hvem sto klar da til å ta over? Det var meg. Angrer jeg på det nå? I know! Because that is my lunch. Både lunsj og middag faktisk, tror jeg. Okay. And all this for me? Nei, jeg tror ikke det. Kylling og potet. Potet. Salat. Indrefilet av svin, laks, mer potet, både søtpotet og vanlig, kyllingvinger, rødbet og fetasalat, mer potet, en annen variant av svin, tror jeg. Her har vi litt å jobbe med. Se her da, dere. Den ble jo ikke dum, den her. Hæ? Salat, rødbet, salat, søtpotet. The meat, the protein, you know. Gotta get the protein. Skal jeg sitte her og gavle i meg denne lunsjen. Kommer til å smake fortreffelig. Og så ses vi etter, ja. Skal slippe å sitte og se på meg spise. Det var deilig. Og hva avslutter vi et bedre måltid med? Når du har spist en deilig, deilig lunsj, så kjenner du at du er liksom sånn passemett. Ok, akkurat litt formett da, men det er story of my life. Hva gjør du da? Ja, hva gjør du da? Da gjør du dette. Den er... Koffeinfri som sånn.
Åja, det var god morgen Norge-koppen det her. Jeg har jo fortalt den storyen på YouTube. Ja, lang historie kort. Jeg har jo vært hos god morgen Norge en del ganger nå, jobbet med det i noen år. Jeg har aldri fått koppen. Og nå nylig så jeg at Hanna var der og fikk kopp, og da var jeg sånn, ok, neste gang jeg der så skal jeg få kopp. Så når jeg var der så spurte jeg, hei, kan jeg få en kopp? Og så var det sånn, ok da. Det var litt klein faktisk. Så nå har jeg en kopp. Men jeg veldig glad i den koppen. Men ja, koffeinfri, because jeg orker ikke. Noko! Det ikke at jeg har noe imot Noko, jeg synes de kule og hele pakka der, men det liksom, jeg vil ikke være en som trenger Noko. Og det ikke det at jeg trenger Noko, eller andre koffeinfulle drikker, men det bare... Det sånn før jeg skal ha live-treninger på mandag klokka 9, og det sånn bare ta seg litt av Noko, få litt sånn søtsmak, og... Det mest den søtsmaken egentlig som viktig, sammen med koffein som gir en liten boost, men nå har jeg drukket det så lenge at jeg tror ikke jeg får så mye boost lenger. Ja, så jeg hadde i hvert fall en kopp kaffe og en Noko til, til morgenen i dag, så da tenker jeg at jeg kan holde meg til koffeinfri kaffe. I resten. Prøver å begrense koffeininntaket, og ikke innta så veldig mye etter 12. Altså, jeg så... Jeg sover dårligere, altså. Jeg husker for noen uker siden, når jeg var på hytta, så tok jeg med en Pepsi Max i 4-tida. Da lå jeg sånn, når jeg skulle sove. Kan godt denne placebo, men samme hva det I can feel it. Jeg har jo også optimalisert nettsiden min. Siden sist, altså det jo ikke så mange som inne på nettsider lenger som sådan, så jeg har gjort om det som var bloggen min før, piasebor.no, til det fortsatt en blogg, men det også et sted for liksom alle mine tjenester, det der Pia Seber bor, hvis du skjønner hva jeg mener. Og nå jeg ganske fornøyd med hvordan det ser ut, la meg vise deg. Se! Det litt sånne ulike bulker etter hva du interessert i. Hvis du vil ha trent, online trening, trening som gravid, etter fødsel, eller om du vil bli sterkere, sånn som jeg snakket om. Og så det sitater fra dere som trener med meg, litt om foredrag og gruppetrening. Ja, jeg liker den. Fortsatt noen få ting som gjenstår, men det begynner å komme seg. Mange ting som man tenker at ikke skal ta så mye tid, som brått tar mye tid. Jeg tar meg litt av slurk med vår sin kaffekopp, og så sier jeg sayonara. Husk å like og kommentere og sånn. Det så hyggelig. Kom igjen av dere. Litt av kommentar. Nå kan du si god sommer eller hva som helst. Og så ses vi snart.